Ja, Knut Arild Hareide, du løper til jobben så ofte du kan. Hvorfor gjør du det? Det synes jeg er en fantastisk avkobling. Jeg kan lytte til en podcast, jeg kan tenke gjennom ting, så er det godt for sjela mi. Jeg merker ofte at hvis jeg er litt irritert på en sak eller en person, hvis jeg da tar en løptur, så når jeg er ferdig, så er jeg ikke så irritert. Jeg har fått tenkt over det, og det tror jeg ikke minst er bra for meg. Så da har du løpt mye i det siste, for du har vært irritert på en del. Ja, jeg har valgt etter landsmøtet å løpe litt. Det tror jeg er godt for meg. Og så trenger jeg å trene. Det å trene, det gir overskudd. Jeg har et arbeid som krever ganske mye av meg. Det er mange timer. Så det å få trent, det gir meg energi til å holde ut. Og det å løpe til eller fra jobben, det er veldig sånn tidseffektivt. Da er det nesten bare det å skifte og dusje som er ekstra tid. Løper du av det skuffelsen også? Ja, litt det kan jeg gjøre. Men, og det tenker jeg er skuffet etter landsmøte. Men det hadde vært veldig klokt av KrF å følge mitt råd. Men nå er valget gjort, og det må jeg respektere. Og så skal jeg jobbe godt for KrF. Men da blir det kanskje litt mer tid til trening, og det er ikke så dumt. Men du er en gammel orienteringsløper også? Ja. Jeg ble helt skrytet at jeg har vunnet VM i orientering, rett nok junior klasse C. Men da har jeg lyst til å si til alle Dagbladets lesere, VM står her for Vestlandsmesterskapet.